sich hier gleich so doppelt macht. Oh, krass! Jeg tok feil av motorstørrelsen. Jeg trodde det var 3,5 kW, men det var bare 2 kW motor. Bygde inn i en 6 hester Suzuki chassis. Så er det en runde med GPS-måling for å se hvor fort han går. Hvor mange knop har du? 6 knop! Woo! Å, det tippet jeg på det!